Dere har også 10 minutter til disposisjon. Jeg regner med at dere fordeler tiden dere imellom, eller at én snakker. Ja. Så jeg heter og presenterer dere, er det snill. Ja, da, det skal vi gjøre. Jeg heter Hilja Hurø, jeg er leder for Norske Kveners Forbund. Med meg har jeg nestleder Trygg Jakola og styremedlem Beate Wilhelmsen. Vi tre som står her, vi representerer kvenene i dag, og vi representerer også ulike aspekter av fornorskinga. Beate var internatbarn og opplevde hvordan det var å bli sendt på internat som 7-åring. Trygg Jakola gikk på grendeskole i Vestre Jakobselv, men fikk med seg holdninger som gjorde at han ikke lærte kvensk språk videre til sine barn. Og jeg er et av de her barna som ikke lærte kvensk språk fra min kvenskspråklige far. Så hvorfor skal vi ha Sannhetskommisjon? Dette angår mange. Man tenker at det er historie, noe som har skjedd for lenge siden, og at det var en viss andel av barna i Finnmark og Troms det angikk. Men det er internatbarna, det er de som gikk på grendeskolen, og alle etterkommerne etter det. Det er noe som går helt frem til i dag. Hovedmålet er kunnskap. Vi trenger å vite hvorfor fornorskingen ble satt i gang. Den finske fare er spesielt relevant for kvenene, men også for samene. Hvor vi ble sett på som en sikkerhetspolitisk risiko at vi kunne gå i allianse med Finland og så over til Russland. Det var en del av nasjonsbyggingen som også Sametinget har vært inne på. Vi trenger å vite noen forskjellene på de forskjellige områdene. Vi vet at det var hardere fornorskning i grenseområdene, og at det var forskjell mellom de forskjellige bygdene. Og vi må vite hvorfor. Hvem var aktørene? Hva slags rolle hadde skolen? Vi vet at den hadde en ganske stor rolle, men til sammen, hvor stor utgjorde den? Hva gjorde kirka og resten av samfunnet, kommunene, politi, embetsverk? Hva slags rolle hadde de? Og hvordan? Og her er det blant annet sånne ting som at kvensk språk ble forbudt i 1936 som hjelpespråk i skolen som et tiltak. Her vil vi også få hjerteskjærende historier om barn som ble utsatt for vold, rett og slett fordi at de snakket kvensk eller samisk i friminuttene. Vi vet at det er diskriminering i arbeidslivet, hvor kvenene ikke fikk stillinger, og tildeling av jord, som Sametinget også har vært inne på. Vi trenger å vite noe om hvor lenge dette varte, hva begynte det egentlig, og da kommer årsakene også inn. Og så slutten. Man tenker at det tok slutt ved krigen, men vi vet at kvenene ble diskriminert gjennom såkalte finneregister helt frem til 70-tallet for å hindre at kvenene fikk stillinger. Vi vet at i 1985, midten av 80-tallet, fikk kvenske mødre beskjed om at de ikke skulle snakke kvensk til sine barn, fordi det var skadelig for dem. Og hvor langt kan vi trekke det frem til i dag, den motviljen som vi møter når vi legger frem våres behov for å ta vare på vårt språk og vår kultur. Konsekvenser er en annen ting. Der og da, direkte, og nå i ettertid, indirekte. Hva slags konsekvenser hadde det på individene, og hva slags konsekvenser hadde det på gruppen, kvener og samer? Frafall fra videregående skole i Finnmark i dag trekkes frem som en mulig konsekvens av fornorskingen. Et viktig punkt er anerkjennelse av at det her skjedde. Anerkjennelse av fornorskningen mot kvener og samer. For kvener så har ikke vi fått en unnskyldning for politikken som vi ble utsatt for. Det har ikke blitt anerkjent at det her, fra øverste hold, at det her hadde og gjort stor skade på vårt språk og vår kultur. Jeg tror at en anerkjennelse gjennom at man nedsetter en sannhetskommisjon vil påvirke hvordan kvener og samer jobber med sine språk og sine kulturer. Det vil ha noe å si for hvordan familien tar tak i språket og kulturen og bringer våre tradisjoner videre, fordi det er en byrde som vil lette fra mange skuldre om man får denne anerkjennelsen gjennom å sette ned en kommisjon. Dette er en del av en internasjonal trend. Det gjøres i andre land, det er gjort i Kanada, det gjøres i Sverige og Finland, som Sametinget var inne på. I Sverige er det også nå satt i gang et forprosjekt for gransking av det man kan kalle forsvenskinga av kvener og tornedalinger i Sverige. Der er det også en prosess for å starte en prosess med å gå tilbake og granske alt som har skjedd. Og dette er en kompleks problemstilling
Det har en lengde, det har en dybde og en bredde og mange lag som må avdekkes. Vi vil at våre folk skal inkluderes i prosessen og få eierskap til prosessen. Og vi føler allerede nå at vi har et sånt eierskap, og det her er noe vi vil. Både kvennene og samene står sammen om at det her vil vi at skal settes i gang. Takk. Norske Kveners Forbund og Jan Kvenelite vil også takke for at Stortinget tok initiativ til en høring. Det er vi veldig glad for. Og vi har jo forventninger til at høringen og behandlingen etterpå skal gi resultater som er bra for kvenene. Historia til samene og kvenene er mye lik når det gjelder fornorskingen. Det samme, mye av det samme skjedde rundt om på skolene, på internatene, i kirka og rundt om i særlig i Troms og Finnmark. Men vi har lyst til å understreke at vi ønsker ikke at en sannhetskommisjon skal fremstille kvenene som et stakkarslig folk. Kvenene er et stolt folk. Vi ønsker ikke å bli martyrer. Vi ønsker ikke å gå inn i en offerrolle. Men vi ønsker at vi, myndighetene på alle nivåene, skal vite hva som skjedde. Så vi vil noen gang understreke at det er ikke en offeravhandling eller gransking som skal være utgangspunktet. Vi ønsker ikke et klageskrift, men vi ønsker noe som skal fortelle om hva som har skjedd, sånn at man sammen, myndigheter, kvener, sammen, kan legge det bak seg og gå videre og si at nå har vi dokumentert en viktig del av den norske historien som vi har felles. Vi er ikke ute etter syndebukker, men vi er ute etter å få sannheten fram. Jeg glemte vel å slå på den røde der da. Du ordner det. Flott. Neida, den har vi samarbeider bra. Den har stått på. Den har stått på, ja. Så har jeg bare lyst til slutt å si at i veien fram til dagen i dag så har vi jobbet godt sammen med Sametinget. Vi har hatt møter og blitt enige om hva vi skal gjøre. Så samene og kvenene står sammen her i dag i forhold til å få en granskingskommisjon. Som Hilja fortalte om, så er jeg et såkalt internatbarn. Jeg er født og oppvokst i en bygd hvor majoritetsspråket var kvensk. Og det hadde det vært i alle de generasjonene før, helt siden det ble folk i bygda. Hvor var det? Hvor var det? Det var Børselv i Porsanger. Nå var det også sånn at i husene så kunne de fleste også samisk, fordi at det var vanlig at man hadde omgang med samer, var venner med samer, og man snakket det språket. Hvis det kom en på besøk, så kunne den begynne å snakke samisk, og så svarte man på kvensk eller motsatt, men språk var kommunikasjon. Jeg bodde på internat fra jeg gikk i første og til og med 9. klasse. Og det her var ikke på 1800-tallet. Folk her sør, de har vanskelig for å tro meg når jeg forteller at jeg som 7-åring reiste hjemmefra søndag kveld og var borte hele uken, helt til jeg reiste hjem igjen på lørdag ettermiddag. Noen ganger så følte jeg meg også heldig, for det var andre elever, de kom bare hjem til jul og påske. Mange elever, de kunne ikke norsk. Og mine foreldre, de kunne heller ikke norsk da de skulle begynne på skolen. De ønsket at vi barna skulle bli flinke på skolen og gode samfunnsborgere, sånn at vi skulle klare oss godt i samfunnet. Så det var nok årsaken til at de bare lærte oss norsk. Da jeg som ungdom begynte å gå litt ut i bygda og møtte andre ungdommer, da synes jeg det var veldig vanskelig, for da oppdaget jeg at da var majoritetsspråket kvensk, så det opplevde jeg litt vanskelig. De siste årene min far levde, så kunne han ikke lenger norsk. Da kunne han bare sitt morsmål kvensk. Og det var også veldig vanskelig for meg og mine andre søskene og familien. Vi kunne ikke samtale med han på en vanlig måte. Jeg har selv i min ungdom også jobbet på gamlehjem i bygda. Og der kunne de fleste gamle, de kunne ikke norsk, de kunne enten kvensk eller samisk.
I dag høres det jo hjerteskjærende ut å sende sine barn bort mens de er så små. Og det sier seg selv at det verken er bra for barn, foreldre eller resten av familien. Men for foreldregenerasjonen den gangen så var det en naturlig del som man bare måtte. Men hvordan føles det å tape sitt språk og sin kultur og levemåte? Og hvordan føles det når sin egen språk og kultur blir tilslørt og det ikke finnes i lærebøkene? Det fantes ikke da jeg gikk på skolen. Og jeg kunne ha sitert fra en lærebok nå, som blir brukt i videre skolen i dag. Men den skal jeg levere ut til komiteen, en side fra den læreboken, hvis det er interesse for det. Så takk, det var det. Tusen takk til alle tre. Bare sitt gjerne hvis dere, hvis dere ønsker det. Også her begynner jeg. Det er, vi forstår, det ligger jo i det dere sier, at dere mener at det er helt nødvendig med, at det er helt riktig og nødvendig med en kommisjon oppnevnt av Stortinget. Det ligger jo i det dere sier. Men allikevel, når vi har nå Norske Kverners Forbund foran oss, så vil jeg bare stille disse mer presise spørsmålene. Dere mener at en granskningskommisjon er det rette, eller har dere alternative meninger om måten dette kan løses på? Skal vi se. Jeg kan si noe om det. Ja. Det har jo vært litt diskusjon i nordnorske medier de siste, blant annet om forskningsprogrammer og sånne ting kan være en løsning på det, i stedet for en sannhetskommisjon. Men jeg mener at en sannhetskommisjon er den riktige måten å gjøre det på, fordi det har et stort omfang og går over lang tid, inkluderer masse, et stort område og masse lag av samfunnet, eller stort, flere lag av samfunnet. Forskning, tenker jeg, vil være riktigere at det kommer i etterkant. At en sannhetskommisjon da vil kunne identifisere hvilke områder som det trengs forskning på. Som forskningsprosjekt så vil det være alt for bredt til at det vil passe. Forskningen er mer spesifikk i sin form, og derfor mener vi en sannhetskommisjon er det riktige. Dere slutter dere også til sametingsrepresentantens uttalelse om at den forsoning som har funnet sted og de unnskyldningene som er kommet ikke er tilstrekkelige med tanke på det som kalles for forsoning? Føler dere, er det slik at kvenene heller ikke føler seg forsonet? Ja, absolutt. Som jeg var inne på, vi har ikke fått noen offentlig unnskyldning. Det har kommet til det samiske folk, det ikke til det kvenske folk. Så på kvensk hold er det et stort behov for det, men det gjelder begge folkene, både samene og kvenene. Vi trenger å få gransket det her og få en forsoning. Ja, jeg var litt unøyaktig. Jeg er helt informert om at dere ikke har fått en slik formell unnskyldning, så jeg presiserer at jeg har kunnskap om det. Det ble sagt her at dere har møter, det ble sagt at dere møter en dag i dag mye motvilje for sakene deres. Kan dere si litt mer om det? Ja, vårt språk er jo veldig utrydningstrua, og vi føler at vi ikke får nok styrke til å ta vare på vårt eget språk og vår egen kultur. Det er liten økning i midlene til for eksempel kvenske språktiltak, og det her er noe av det. Vi legger stadig frem våres behov for å kunne ta vare på våres eget språk, og det at vi selv blir satt i stand til å føre språket videre. Våres språk er såpass skadet at kvenene klarer ikke på egen hånd å få det til å bli levende igjen. Vi trenger støtte til det. Lundteigen? Børselv er jo en flott bygd. Tre stammers møte, er ikke det rett? Ja, det er helt rett, og det burde komme mye mer frem at det er tre stammers møte. Mitt spørsmål går på denne kommisjonen kontra den virkelighet som møter deg når du kommer til Børselv, for å ta det som et eksempel. Det er jo en bygd som trenger en
et sterkere næringsliv som trenger en sterkere vektlegging av de naturressurser som dere har, de kulturtradisjoner som en har i forhold til ulike kunst- og ulike håndverkstradisjoner og det som der er. Dere er ikke redd for at en sannhetskommisjon i ganske lang tid vil peke mye bakover i forhold til behovet for nå å få en forsterking av den respekten for det livet som leves i betydningen, altså styrke den økonomiske grunnlaget for at ungdom kan bo og virke, eksempelvis i Børselv, og gjennom da det komme på en god måte videre. Dere er ikke redd for at en sannhetskommisjon som peker bakover har for mye fokus på det i forhold til det gedigende behovet for å styrke næringsliv og aktivitet, ikke minst i de kvenske områdene? Skal jeg si noe om det? Jeg tenker at det ikke er noe valg mellom å satse på næringsliv og satse på en sannhetskommisjon. Sånn som jeg var inne på, så vil en sannhetskommisjon være en anerkjennelse som vil styrke kvenene i alle de kvenske bygdene. Og at den unnskyldningen som vil ligge i det, vil styrke arbeidet og lette byrden fra mange. Og jeg tror det vil ha positive ringvirkninger utover akkurat det, også for at vi har levende bygder videre. Tusen takk. Ønsker dere å si noe? Tiden er ute, som det heter, men ønsker dere å si noe til slutt? Er det noe dere ikke har fått sagt som dere ønsker å si? Nei, jeg tror det er greit at dere... Ja. Dere er fornøyd? Da sier vi tusen takk til Norske Kveners Forbund. Da virker det på meg som vi kan begynne denne sekvensen. Vi skal ta en og en. Vi begynner da med Norsk-Finsk Forbund. Nils Petter Pedersen, 5 minutter. Vær så god, Pedersen. Takk skal du ha, ærede komité. Jeg vil gjerne innledningsvis allerede understreke at vi for vår del tar til etterretning at samene har status som et urfolk, og med sine organisasjoner og Sametinget finner samene sikkert fram til gode forslag på å håndtere denne saken. Representantforslaget er at det skal være en sannhetskommisjon for fornorskningspolitikk og urett begått mot det samiske og kvenske folk i Norge. Vi har merket oss utsagn om at samene og kvenene har hatt felles skjebne. Sårene fra fortiden er dype og historien tung å bære for mange. Det handler om skam, mangel på språk, om psykisk helse, usynliggjøring og om tabuer. Dette perspektivet, komiteen, er negativt og underbygger offerrollen som vi tar avstand fra for vår del. Folket, hvem er så vi? Jeg er som 50. generasjons norske finne forbundsleder i Norsk-Finsk Forbund. Norge eller Somalien er lite. Forbundet er landsomfattende som en av de tre organisasjonene som organiserer den nasjonale minoritet med den offisielle fellesbetegnelsen kvener/norskfinner. Forslagsstillerne overser dette fellesbegrepet, dessverre. Vi er selvfølgelig som folk flest, men vi oppfatter oss ikke som et eget folk i Norge. Så er det spørsmålet om uretten. Hvilken urett? Er det mangel på eget språk? Selv om myndighetene bestemte at opplæringen skulle foregå på norsk, har det til alle tider vært lærere og prester som gjorde sivil ulydighet. De brukte finsk i sitt arbeid, trass gjentatte påbud og innskjerping om å bruke norsk. Debatten om en kunnskapsbasert pedagogikk i språkopplæringen har dessverre, kan man si, i dag i sin tid også hatt innslag at opplæringen av to språk i Norge både var uheldig. Finsk er og har vært vårt språk i Norge, både muntlig og skriftlig, gjennom snart 400 år. Det er kunnskapen om det finske skriftspråket som opp gjennom århundrene har holdt liv i
kvenfinsk eller kvensk, som noen foretrekker å kalle sitt språk. Retten til opplæring i finsk som andre språk ble hjemlet i opplæringsloven på 90-tallet, riktig nok bare for Finnmark og Troms. Det muntlige overlevde som arbeidsspråk i fiskeriene og i jordbruket helt fram til på 70-tallet. Kunnskapssamfunnets inntreden på dette tidspunkt endret på dette. Finsk er likevel opprettholdt ved vår kontakt med Finland og innvandringen fra Finland helt opp til våre dager. Vår tid har ingen grunn til å moralisere over at våre formødre og fedre valgte å lære oss norsk. Vi ser åpenbare paralleller til dagens debatt om språkopplæringen som en forutsetning for en vellykket integrering. Og så viser det selvfølgelig at fornorskingspolitikken var begrunnet i nasjonsbyggingens navn. For myndighetene dreide seg om integrering, som det heter i dag. Men var alt svart-hvitt? Handlet om makt og avmakt, om overgrep og offer? Dreide det seg om lidelser og systematiske overgrep som førte til et kulturelt folkemord, som noen har uttrykt det? Vi har som kvener, norskfinner, aldri fått noen offentlig unnskyldning eller beklagelse fra norske myndigheters side overfor fornorskningspolitikken. En unnskyldning det ikke er behov for. Som aktive deltakere i norsk demokrati, i hvert fall gjennom de siste 90 årene, må vi som nordmenn flest ta medansvar for myndighetenes politikk. Sannhetskommisjonen. Med de finske områdene som vårt opprinnelsesland og våre dype finske røtter, er vi stolt over hvem vi er og den kvensk-norsk-finske kulturen vi har bidratt til i Norge. Vi er for at både samiske og finske språk skal blomstre. Folk skal leve side om side med respekt, toleranse for hverandres historie og meninger. Representantforslaget gir ikke et slikt grunnlag for en sannhetskommisjon. Men en debatt om forsoning mellom kvener og norskfinner, om språkutviklingen, tar vi gjerne. En urett rettes ikke opp ved å etablere en ny urett. Takk. Da sier vi takk til deg. Her er det da felles spørsmålsrunde, så vi tar inn det etter hvert. Vi kommer da til en spørsmålsrunde fra komiteens side, og jeg begynner med meg selv. Altså, det er jo slik jeg hører det, men jeg trenger bare å få det presisert. Altså, er det slik å forstå at Norsk-Finsk Forbund skiller seg ut fra de andre her? Dere mener dere at det ikke er behov for en slik kommisjon? Jeg vil bare ha det presisert. Jeg mener jeg hørte det, men jeg vil stille det spørsmålet konkret. Ja. Takk for spørsmålet. Det er helt korrekt. Vi mener at tiden er inne til å se fremover og se på hva vi kan forsone oss om. Og nå snakker jeg for kvener og norskfinner. Samene kan med sine talsmenn og sine helt utmerket, og ikke minst merker jeg med deres understreking av selvbestemmelsesretten, finne sin vei ut av dette. Men for vår del så er det et feil spor. Takk.